Ja vel, da er det tirsdag 9. juli. Tida går veldig fort. Skal bare si litt her først at da hadde jeg også en interessant samtale med en kar som følger med og engasjerer seg og stilte spørsmål. Og det er veldig viktig, for det at mine filmer har lett for innenfor å bli litt for lange, for hvor mye teknisk skal du ta med, og da at hvis folk så føler at det er interessant og lærerikt, og det blir bedre de tar kontakt, og for, hvis det er enkle ting de ikke helt forstår, for å få tråden i det. For det er en lang historie med veldig mye detaljer, som er viktige, men du kan ikke ta med alt, for da kunne du så det i timeavis, og dette her. Men det som jeg vil si, det er det at i går så hentet jeg posten. Det kan gå 14 dager, og det henger også videre hver gang jeg henter posten. Og da fikk jeg jo selvfølgelig dette brevet fra advokat Haver, og det var da postet den 28. juni, og samtidig så fikk jeg fra Agder lagrett, og da var denne her advokat Joakim Salfjell, men det er en lettvekter advokat, så han er ikke noe redd, for han er bare kommuneadvokat, så han tør ikke snakke med meg en gang. Så skal jeg se hva han svarer Agder lagrett, det er jo da i angående ankesaken til Høyesterett. Men denne Haveren, det er meg litt av en løgnas. Jeg har da studert mer i dag, det kommer etterpå her, jeg har studert alltid historien, og ser litt, ser på fellestrekk de har med, for likesinnene har alltid tendens til å tiltrekke seg likesinnene, og det er jo ganske riktig. Altså Toralf Haver, han har jo det største advokatkontoret i Rogaland, de skryter det, og er mange advokater, og har en voldig økonomisk vekst, alt det får dere se etterpå hvis de som gidder. Skryter seg selv, og selvfølgelig er Toralf Haver, han er jo da advokaten som overtok etter faren, og det var vel faren Tor som lagde avtalen 99. Og jeg har aldri tenkt på det, men til mer jeg studerer det, så er han lagt sånn du kan tyde den advokaten, du kan tjene penger på han mange ganger. Og om det var intensjonen til Thor, det vet jeg ikke faren, men Toralf han er jo en arveprins, akkurat som Olav Stangeland, og Olav Stangeland er jo bemidlet kar, og det er jo Toralf Haver også, så derfor så har det vært vel at Toralf tar denne saken for Olav. Og det er en veldig skjeden sak. De lagde da denne avtalen i 99, og så er det en obligasjon de ikke vil betale ut. Altså det vil si de brød først et rettsforlik som de er inne i 2015, og så brød i dette rettsforliket, og så er det noen betaling av en obligasjon som ikke var foretatt. Så blander de ihop noen 400.000, men jeg glemte av det at jeg la nytt tak på denne løa, og det kostet mer enn 400.000 rett før denne skjauen begynte. Så de blander ihop og skal prøve å tilegne seg penger, så ikke deres rettmessige. Men saken er den at jeg allerede varslet at jeg forholder meg til det muntlige avtalet fra 99. Det er den jeg vil kjøre. Paragraf 36. Vi hadde en muntlig avtale, og så kommer Thor Haver, da far til Toralf, og lager en påpakker meg en avtale, så jeg skriver under da, for jeg stolte jo på både på Olav og på advokaten, og når jeg ser denne Toralf, det kommer jeg tilbake til her etterpå, han var jo i SR-bank, han var i advokatetiske råd, så kunne jeg ikke tvile på at sånne advokater hadde gode hensikter. Så om det var lagt sånn i utgangspunkt, eller det er sånn som er utspekulert, så prøver å dvele med dette, skal tjene penger på det. Og hvis det er normalen at advokater lager så dårlige avtaler rundt forbi for at de skal kunne ta stopp igjen og tjene penger på de mange ganger, så er det en plukkråten bransje. For det at man har det der gamle muntlige avtaler, og en muntlig avtale er akkurat like gode som skriftlige avtaler. Men det er da du klarer å bevise det. Jeg er den oppfatningen som klarer å bevise at min avtale muntlige. Så jeg skal ikke si så mye om det, men det er min oppfatning, og det skal jeg prøve her på.
Og hvis det sadler seg uetiske forsøk og Toralf Hava her, Anna, så kommer han frem, ja, så får jeg ta det til etterretning, og da vil jeg også få avslørt at dommeren også er en del av dette her, Anna, pilleråttende systemet. Det er sånn jeg vil å se det. For det er at det er en historie her, Anna, i 2020, så påstod de at da påstår advokat Havar at Toralf, at Olav hadde betalt inn denne obligasjonen. Og trua meg da med det at hvis ikke jeg gjorde det, gjorde sånn og sånn, skulle ta meg inn for domstolen og påføre meg enda mer saksomkostninger, både mine og klient Olav sine, bla bla bla. Så har jeg ikke gjort noe mer. Så kommer han etter jeg lanserer min måte på YouTube da, så med jeg vil bruke denne paragraf, avtaleloven paragraf 36, så kommer jeg da bare noen dager etterpå og sender først og sånn på mailtema, og så nå kommer de i posten. Og det er litt underlig det der, for hvorfor driver de å sende i posten? Når vi har både Digipost og vi har dette andre, nå kommer jeg ikke på navnet, Altinn, og med Digipost, og så har vi den gammeldags posten. Jeg forstår ikke hvorfor de holder på med det. Og så er det også noe annet interessant, det er det at nå gir de meg da 12 dager, og jeg skulle svare sånn og sånn, og men det er jo rettsferie nå. Det er jo rettsferie fra 1. juli til 15. august. Men jeg skal liksom ta stilling til dette midt i ferien. Og det var det samme som skjedde 5. juli. Da var det advokat, eller Solav kommune, og, men det var da i scene satt av denne advokat Flemming Karlsen den gangen. Det antar jeg. For det var en helt utspekulert måte de skulle bruke dette med ferie og dette her, Anna, tidsfrister. Sånn at det som jeg undres på, for jeg har jo startet en sak andre veien når jeg skal bli tvangs. Jeg forlanger meg tvangsutløste for denne eiendommen, for jeg kan ikke holde på med det sånn. Det er jo en avtale der, Anne, så jeg har brukt advokat på det nå, og da fikk vi kontrabeskjed med en gang. Nei, jeg hadde halvannen måneds rettsferie pluss 14 dager, så det er ikke før ute i september, kunne det ville jeg svare. Det løyene der, det er bare liksom mot oss enkeltmennesker, da driter de alt, men hvis du går andre veien, da benytter de seg alle disse fancy regler og lovene de har. Så det viser bare hvor skakk dette her systemet har blitt. Så det skal bli veldig interessant dette her, å kjøre denne saken her, Anne, for hvis det er greit, det advokater har vært kontoret gjort her i Atelår, og trua og sånne ting, så har advokatbransjen, da får vi i hvert fall belyst at det er fullt lovlig å gjøre det sånn. Så det skal bli veldig interessant. Og så ble det veldig lærerikt å se. Ja, jeg har avdekket så mye herråd med dette advokatgreiene, og det kommer nå etterpå her, Anna. Med denne advokat Havar, så er denne gifte med denne kona i fylkes, ikke fylkesmann, han slik på seg, sjefstilling der, Anna. Forfordelte de med 4 millioner der til Havar-kontoret i 2020, når det var denne her, Anna, pandemien kom, de var skeptiske om hvor mye advokatbistand det var, så var det jo et kjempeår de fikk. Så hvor mye advokat Havar fikk av de 4 millionene, og hvor mye dette her er Nordkonsulfett, det vet ikke jeg. Men uansett så ble det lagt i hvert fall en tullrapport på 34 millioner kroner, ikke kommet noen ting ut av. De prøvde å få opp høyere betalingsvilje. Så staten og dette her, de sitter og forfordeler seg. Og det som kommer jo også frem, ja, det kommer også, sier jeg også, at ordføreren i Stavanger kommune, hun er jo gifte med dette advokat Havar-kontoret. Så det viser seg veldig mye politisk innflytelse, og det er klart at de da får mye offentlige kontrakter fra det offentlige, både fra staten og kommuner og de rikeste. Så ikke løy at de har en voldig økonomisk vekst og tek inn på millionvis. For denne ukulturen blir bare verre og verre. Og når det da det blir kommet mer og mer opp i dagen at media er livredde og kritiserer disse advokaterne og rikingene, for da blir de saksøkte.
Så da må jo noen ta fatt på dette her, og få dette, stille noen kritiske spørsmål, og da, ja, nå er de verre. Nå er jeg borte angrepet med dette her systemet, har erfaring med det i 25 år, for denne avtalen til Thorhav, far til Thorhav, den er jo lagt i 1999, og jeg har jo dokumentasjon på hvordan dette her har forespeilt seg. Og jeg har jo en mengde dokumenter fra 2015, der min advokat over elden jeg hadde, han påpekte denne dårlige advokatskikken i Stavanger. Så det er ikke noe jeg finner på. Det var mange, det var blant annet. Jeg brukte jo advokat Haver selv i 2014, og brukte, betalte 25 000. Jeg skulle bare lage noen avtaler, få til en avtale med denne garen, men det ble jo ikke noe av. Og så går det bare i, og så angriper de meg også. For det er jo, sånn som jeg forstod det i alle fall på Elden advokatkontoret en gang, så var det dårlige, det var ikke riktig advokatskikk. Men det som er fordelen med Thorhav Haver, det er vel at han sitter i den advokatetiske rådet, så han det er bukken av rasekken. Så dette her advokatgreiene, det er styggedom. Det er blitt en styggedom. For de er ikke med å løse problemer. De er med å skape problemer, sånn som jeg oppfatter det nå. De er med å lage forvirringer og kostnader for folk. Og det er helt tydelig, sånn som jeg oppfatningen nå er at advokat Haver, hvis det er gammelt advokatkontor, hvis det er tilbake til 1908, og er det denne ukulturen vår, det er sikkert kommet noe senere år, da, etter denne Thorhalfen overtok, at de holder på å dvele med det som avtalene og det de lagde til før. Det er så umoralsk og utaktisk det de holder på med, at de må skjemmes. De må skjemmes og stå der og brese seg, og hvor mye penger de tjener, hvor mye vekst de har. Men folk, hadde bare folk sett seg inn i forstått dette her, tror jeg ikke en kunde som ville hatt de. For det er det, når advokatene ikke oppfører seg etter advokatetiske reglene, altså de selvfølgelig noen ganger ville folk være veldig fornøyde med de, for da, men hvis du da risikerer at motparten har connection med advokat Haver, så vet du, det vet du ikke. For nettverket er så infiltrert i Rogaland. At du kan aldri vite det, om man er oppriktig, eller om man skal forfordele noen. Så min oppfordring er, det er å få, skal du ha advokathjelp, for Guds skyld få en advokat utenfor Rogaland. Få en advokat utenfor Rogaland, det har du i alle fall, slipper du å tenke på det, at det er dette bamseklubben som er Rogaland. For det beviser jo denne advokat Bull Årstad og denne herren Austad-svindleren og dette her miraklet som utspiller seg nå. De krever seg ikke også av, de der. Og dette herren med et advokatetiske råd og dette herren, jeg ikke tror på det. For der er det også med tidsfrister og ditt og datt, og de verner en annen. Og du hører aldri noen advokater si noe stygt om noen av sine kollegaer. For det er en uskreven regel, tror jeg. Så dyrt som det er blitt å bruke advokater, og så lite forutsigbarhet der er, og spesielt har du med staten det offentlige, så er du mest dømt til tape når det er i dag. For det er så kort og så korrumpert alt i hovedet, det er rett og slett fantastisk å oppleve. For det går ikke an å beskrive det mor, du må faktisk være en del av det og se det. Og ha litt fokus og vite hva du skal se etter. Sånn er i hvert fall min opplevelse. Så nå skal jeg ikke si så mye mer herrene nå. Nå vil jeg bare, dette er noe nå som jeg har funnet i avisene, og får lest opp og litt kommentere jeg, og dette herrene, så får det bli sånn som det blir, og de som føler det interessant, er det godt, og andre, det er ikke plikt å se det. Det er så enkelt det er det bare. Men jeg synes det er viktig da, å få fram denne kunnskapen, så jeg sitter på, for jeg får bli kontaktet og får dele kunnskap, og folk kommer med innspill, og på den måten der, så er vi også i et nettverk, sånn så globalisterne og dette her advokatnettverket. For som enkeltmann, så er det ikke enkelt. Du må helst ha et nettverk, og dele erfaring, og på en måte, og
få andre også til å se på det fra et annet synsvinkel, på en måte. For det er alltid vanskeligast de saken du selv er involvert i. Det er mye enklere å se på saken der du står bare på sidelinjen og se hva som er galt. Så det er mye en skal ta inn her, Arne. Men da vil jeg ikke si mer her. Her er den første, og her kan du lese om grunnleggeren. Her står det at det er grunnlagt i 1976. Da startet han firma. Ikke det som står på siden i dag i 1908. Jeg forstod det ikke helt, men det er jo fjernet. Jeg kunne lese lite om grunnleggeren på dagens internetside. Nå får du den oppløst. Thor Haver, født 21. april 1949. Død 29. juli 2021, var en norsk forretningsadvokat med spesialisering innen bygg- og enterprise-rett. Haver har vært styreformann i Sparebank 1 SR Bank og i Stavanger krets av den norske advokatforening. Thor Haver er død, publisert 11. august 2021 Stavanger Aftenblad. Minneord. Thor Haver døde svært uventet den 29. juli. Etter at han et par dager tidligere fikk et akutt hjerteinfarkt på fritidseiendommen på Reilstad. Han ble etter infarktet brakt til Stavanger universitetssykehus med legehelikopter, men døde få dager senere. Thor Haver arbeidet det vesentlige av sin arbeidskarriere i det advokatfirmaet som i dag heter Haver Advokatfirma AS. Han startet i firmaet i 1976. Og ble da som relativt fersk jurist den tredje advokaten i firmaet. Da han gikk av med pensjon i 2019 var antall ansatte tidoblet. Og Thor er utvilsomt den enkeltpersonen som har bidratt mest til denne utviklingen. Som advokat hadde Thor et bredt arbeidsfelt, med et stort innslag av faste større næringslivsklienter som han bisto gjennom mange år. Han hadde imidlertid et bredere interessefelt enn de fleste, og bisto også privatpersoner med ulike spørsmål. Samt fikk oppdrag som bostyrer i flere av de største og vanskeligste konkursboene i vårt distrikt. Han hadde i tillegg en rekke styreverv, blant annet som styreleder i Sparebank 1 SR Bank og Stavanger krets av advokatforeningen. Thor var en uredd advokat med en egen evne til å tenke strategisk og til å se løsninger. Han hadde god forståelse både av økonomiske og tekniske forhold. Denne kombinasjonen gjorde han til en mann for de store og krevende anledninger. Og han likte godt å arbeide med saker med stort press og der betydelige interesser sto på spill. Selv i tilspissede situasjoner framsto han som trygg og diplomatisk, både internt og overfor klienter. Thor ble i stor grad spurt om råd internt i firmaet når en trengte en diskusjonspartner, og var alltid villig til å hjelpe, selv når han hadde et betydelig arbeidspress. Det er også svært mange av oss som opp gjennom årene har hatt stor glede av hans interesse for opplæring og utvikling av de nyansatte advokatene i firmaet. Thor gikk av med pensjon i en alder av 70 år. Selv om han hadde stått i en aktiv arbeidshverdag lenger enn de fleste, savnet han den første tiden arbeidet som advokat og det å være yrkesaktiv. Han hadde imidlertid etter hvert funnet seg godt til rette med pensjonisttilværelsen. Som arbeidskolleger vil vi huske Thor som en raus og god kollega. Som det var godt å være på lag med når man trengte en å støtte seg til. Jeg er ikke helt klar på om det er han som startet firma, eller han kom inn i firma. Det var litt utydelig. Jeg klarer ikke helt å tolke det. Men det som jeg vet, det er det at det var Thor som lagde avtalen for Olav Stangeland i 1999. Sånn at det var derfor jeg stolte veldig på det. For han var jo, som sier her, i SR Bank, han var med i advokatforeningen og alt det der greiene. Så jeg trodde det at det er sånne advokater, det var, ja, du kunne ikke finne bedre advokater, ærligere advokater. Men at han sånne skal ha vært en kjeltring, det kunne jo ikke jeg vite den gangen, det tenkte jeg ikke på en gang. For det er han. De begynte allerede i 2015 å dvele og bryte rettsforlik og denne avtalen som selv faren hadde lagt til i sin tid og tjente penger på han.
når dette herne obligasjonen ikke vil betale, skulle være betalt, og så 2020, da mente Toralf Haver at han var betalt, og så plutselig nå i 2024, nå var han ikke betalt. Så denne her Toralf Haveren, det er simple greier. Og så da så også er denne kona som jobber i, som fylkesplansjef i fylkesmann, og alt det deres regn som kommer opp, så det er en må sjekke, en må gå og sjekke grundig hva er det folkene har med å gjøre i dag. Det nytter ikke uten. Nå skal du få en og dette er fra 2012 da. Nå går det litt tilbake i tida, og dette her advokatet øker enormt i omsetning. Altså det er kombinasjon politikere, maktelite og advokater, lovhjemler, eller som skal tyde det til å lage seg kontrakter og tjene penger på kontrakter mange ganger. Det er veldig viktig å sette seg inn i for å forstå hvordan dette systemet virker. Når du opplever det fra 2012, og så er det vel en også fra, ja. Advokater i Rogaland vokser mest. Advokatbransjen er i kraftig vekst. I fjor utførte norske advokater tjenester for 12,5 milliarder kroner. Publisert 15. oktober 2012. Gjennomsnittlig hadde hver av dem snaut 1,3 millioner kroner i inntekt. En gammel historie, kanskje en advokat møter sant. Peter ved himmelens port og blir forfjamset over at portvokteren er så overstrømmende begeistret. Det er fordi du er den første advokaten her, sier sant, Peter. Opp 15,5%. Nå øker sjansene for at nestemann blir en advokat fra Rogaland. Ingen fylker i landet har de siste årene hatt en så kraftig vekst i antall advokater og advokatoppdrag som Rogaland. Fra 2003 til 2011 vokste advokatbransjen i fylket vårt med 15,5%, viser en undersøkelse som Den norske advokatforening har gjennomført. Gjennomsnittlig vekst for hele landet var 13,4% i samme periode. Veksten her skyldes at dette er et ekspansivt område, sier advokat Per T. Sekse, 55. Nestleder i Den norske advokatforening og forretningsadvokat i Sandnes. Flere folk, flere advokater, advokatbransjen beskjeftiger total 7500 mennesker i 1800 virksomheter. Vi har hatt en kraftig vekst i befolkningen, og det er vekst i næringslivet, legger Sekse til. Han peker på at den viktigste årsaken til veksten i bransjen i alminnelighet skyldes at verden blir mer komplisert og regelstyrt. Det skaper økt etterspørsel etter spesialisert informasjon. Totalmarkedet for advokattjenester i 2011 var på KR 12,5 milliarder kroner, ifølge Advokatforeningen. Rundt halvparten av landets advokater svarte på undersøkelsen. Den avviker noe fra tallene Statistisk sentralbyrå har, nemlig nær 11,9 milliarder for samme år. En av 7/2 mill. Advokater hadde en gjennomsnittlig inntekt på 1,3 millioner kroner i fjor. Men bare 6 av 10 advokater tjente mer enn 1 million. Når gjennomsnittet ligger godt over millionen, skyldes det at mange tjente mye mer. 14% av advokatene tjente over 2 millioner kroner. Det er et veldig stort spenn i inntektene. Det som frustrerer advokater er en del eventyrlige inntekter som enkelte advokater i Oslo har. Det er det som får presseoppslag. Men dette er advokater som ofte er partnere i store virksomheter, sier Sekse. Tjener mest i Oslo. Tallene fra Advokatforeningen viser klare inntektsforskjeller mellom de i Oslo og advokater i resten av landet. Oslo-advokatene tjente i snitt vel 1,4 millioner kroner i fjor. I Rogaland fikk advokatene vel 1,2 millioner i lønningsposen i 2011. Vi merker det ofte i retten. Advokater fra Oslo opererer ofte med salærer som hører til på en annen klode enn der vi andre er. Det kan skyldes at Oslo-advokatene er spesialiserte, har et godt renommé og stor etterspørsel på sitt fagområde. Derfor kan de prise tjenestene sine høyere, sier Sekse.
Partnerne topper 65% av de samlede advokatinntektene går til advokater i Oslo. Rogalandsadvokatene står bare for 4,5% av omsetningen i landet, trass de siste års vekst. 2 av 3 kroner som advokatene tjener, blir betalt av næringslivskunder. Den høyest lønte gruppen av advokater er partnere i advokatfirma med 2,6 millioner i gjennomsnittsinntekt i fjor. På bunnen ligger advokater i offentlig sektor med 663 000 kroner i årsinntekt. Jobber mindre fra 2010 til 2011 falt gjennomsnittlig arbeidstid for advokater fra 42 til 40,3 timer. Sekse tror det skyldes at økning i andelen kvinnelige advokater. I 2007 var kvinneandelen 27%. I fjor var den 34%. Kvinneandelen har gått opp, og de passer bedre på å prioritere mellom arbeid og familie. Men i dag kan du også oppleve at en mannlig motpart ber om at rettsmøtet må slutte klokken 16, fordi han skal hente i barnehagen. Det var utenkelig for 10 år siden, sier Sekse, som anslår at han i fjor jobbet mellom 50 og 60 timer i uken. Jeg trives med det, men jeg er blitt mye flinkere til å ta pauser og ferier innimellom, sier advokat Per T. Sekse til Aftenbladet. Mitt kritiske spørsmål her er, i denne enorme veksten, jeg opplevde jo at jeg fikk lagt en avtale, både en i 1989 og en i 1999. Og begge to har vært inne i rettssystemet. Er det fordi at advokatene lagt avtalene sånn, at de skal kunne dveles med senere, de skal kunne tjene penger på det en gang til? For jeg er jo den gamle opp skolen jeg, at en muntlig avtale er en muntlig avtale, og den kan ikke dveles med, den er klar av den. Men så kommer noen advokater, og så skriver de så fancy språket sitt, så her alle paragrafene, og tar seg godt betalt, og så skriver de noen avtaler, og så går det 10 år, 20 år, 30 år, så begynner jeg å dvele med dette. Nei, det var sånn, det var ikke sånn, og så husker jeg ikke folk og ditt og der. Så tjener de penger enda mer. Så jeg føler advokater, det er en plukkråten bransje. Og når du leser den enorme veksten de har her, Anna, er det på grunn av de lager selv så dårlige avtaler at folk skal oppstå konflikt etterpå. For hadde avtalene vært lagt der, sånn at vanlige folk forstår den, eller forstår du at det er muntlige avtaler, for alt har som regel et utspring fra muntlige avtaler. Og så er det en advokat som skal skrive dette som en skriftlig form. Og så må de skrive det sånn og sånn, for det at det skal være ditt og lov, og alt det piss de legger inn i det, for å lage forvirringer, lage dette utydelig. Så det virker for meg som det er en bamseklubb, hele advokaterne, så liksom har litt etter litt lagt til denne her ukulturen. Og vi hører jo her i Rogaland, og skal ikke si, nå kommer det en til, jeg skal få opplest, så kan jeg si litt etterpå heller. Så det var det. Disse gjæreadvokatene er blant dem som får nyte godt av et solid overskudd. Haver advokatfirma kan vise til høyere omsetning enn i 2023. Da briser det en del kroner ekstra på partnerne. I dag har tradisjonsrike haverkontor både i Stavanger og på Bryne, og teller 46 medarbeidere. Av disse er 17 partnere, 16 ved årsskiftet. Hvorav 4 av dem holder til i selskapets avdeling i Forum Jæren, Karl Åsland Gjerstad, Elisabeth Nygård, Bjarne Bekkeheien og Magnus Jonsbråten. Disse er partnere i haver. Advokatfirmaet hadde 16 partnere den 31. desember 2023, Bjarne Bekkeheien, Krister Bjørnevik, Sven A. Stigen Drangsholt, Finn Eide, Toralf Haver, Johan Arne Helgø, Karl Åsland Gjerstad, Magnus Jonsbråten, Kjersti Lunde, Elisabeth Nygård, Sindre Oftedal, Linda Egeland, Kristoffer A. Falkeid, Røy Arne Eike, Eli Sandhanger, Sigrun Sagedal, deler over 30 millioner. Fjorårets omsetning på 88 millioner kroner er den høyeste omsetningen i Havers historie,
og de 16 partnerne kan dermed dele et pent overskudd på over 30 millioner. Eierne, altså partnerne, mottar arbeidsgodtgjørelser og deler selskapets overskudd samt utbytte mellom seg. At arbeidsgodtgjørelse tas med i sluttsummen, skyldes at det regnes som lønn når man som partner yter arbeidsinnsats i eget AS. I tillegg til ordinær lønn betyr det at hver av dem sitter igjen med rundt 3,5 minus 4 millioner kroner for fjoråret. Artikkel 2. Nå vil jeg bare bryte av det på denne artikkelen her for å kommentere det. Det eneste som jeg kjenner til av disse her advokatene, det er da Toralf Haver selv. Nå i senere tid, og jeg kjenner til denne Sindre Oftedal. Og begge to har lavmål. Sindre, han stander frem og løy i aviser og kommer med en slags unnskyldninger og pur lykken. Det var da i 2015 med denne steintippingen, og han sto frem og sier. Så han gir ikke to øre for denne Sindren. Det er kjeltring. Og du liker når du er advokat og står frem og liker og lager sånne dekkhistorier for kunden din, eller for klienten din. Da er du ikke en, da har du mistet min respekt, sier det sånn. Og denne Toralf Haver han også, med det han gjorde i 2020, da det var Sindre, det var han som braut og rettsforlik og dette her greien i 2015. Og det ble jo påpekt av advokaten, så jeg hadde foreldrene, at det var dårlig advokatskikk flere ganger, for jeg var jo selv kunde ikke advokat Haver i 2014, så går de sånn som de hadde på. Så de har ikke advokatetiske regler. Så denne Sindre Oftedal, han gir ikke to øre for. Det er kjeltringadvokat. Jeg har aldri brukt Sindre Oftedal, for er du kjeltring og lykner, så er du kjeltring og lykner. Da kan du aldri stole på deg. De står og lyker i VG. Og så er jo denne Toralfen Haver, det er han som er daglig leder, og han skriver da i 2020, at de hadde gjort opp en slik en panteapplikasjon, så da kom vi fra i 1999 denne avtalen som faren lagte. Og da Sindre lagte kødd med i 2015. Så kommer Toralf Haver og mener det at den var oppgjort. Og Toralf truer meg, direkte truer meg med å ta meg for domstolen og påføre meg enda mer kostnader og jeg skal ta både for meg selv, og jeg må ta advokatkostnader til hans klient, og dette her greiene. Rett og slett truing. Det er også det å skal være med i de advokatetiske reglene. Pissa i helvede, hele Toralfen. Og det er jo han som har kone også, som han satte i sånn sjefsplanlegger fylkesmann. Og med denne advokatforeningen han også, og jeg vet ikke hva han har med SR-bank, men faren hadde jo dette nettverket. Og når folk skal fremstå så hellig og opprører jeg til tro, og så driver med sånn utpressing, så er det på samme nivå som advokat Austad som driver med denne Sindel-avtalen. Toralf Haver og Sindre Oftedal, de er ikke et hårstrå bære av Austalen i mine øyne. Ikke et hårstrå bære. For er du kjeltring, så er du kjeltring. Og du bryter advokatetiske regler, så gjør du det. Færre snakker. Så jeg har ingen respekt for det Haver. Og det som jeg også reagerer på, det er jo det at ikke media tør å skrive mer kritisk om dette her bamseklubben til advokaterne. De er vel redde for å bli saksøkte. Nå skal vi få en annen artikkel opplest også. Haver-partnerne deler 38 millioner kroner. Haver-advokatfirma i Stavanger kom seg gjennom pandemiåret med tidenes beste resultat. De 13 partnerne sitter igjen med litt over 3 millioner kroner hver. Advokat og partner i Haver, Johan Helgø, er gift med tidligere Stavanger-ordfører Kristine Sagen Helgø. Hun er i dag investeringsdirektør i Seamar AS. Publisert 18. mars 2021. 2020 ble tidenes beste resultat for Haver advokatfirma AS. Forretningsadvokatene kunne bokføre inntekter på 67 millioner kroner, og selskapet fikk et resultat før skatt på 24,1 millioner kroner.
Det er en 26% økning målt mot 2019, ja. Vi er fornøyd med det økonomiske resultatet, sier daglig leder Toralf Haver til Aftenbladet E24. Også for oss har det jo vært et meget spesielt år. Men dyktige medarbeidere og hardt arbeid har gitt en tilfredsstillende resultat. Daglig leder Toralf Haver er fornøyd med det økonomiske resultatet for 2020. Eierne, altså de 13 partnerne, mottar arbeidsgodtgjørelser og deler selskapets overskudd mellom seg. Totalt ble dette ca. 38 millioner kroner i 2020. Første halvår var det 12 partnere i selskapet. Advokatfirmaet, som har vokst jevnt og trutt de siste årene og som nå teller rundt 40 ansatte totalt, er Stavangers desidert største lokalt eide advokatfirma. Vil eie seg selv, vi har ingen planer om å slå oss sammen med et av de store, nasjonale advokatfirmaene. Det er flere år siden vi bestemte oss for lokalt eierskap. Og vi mener ettertiden har vist at avgjørelsen var riktig, sier Toralf Haver. Advokatfirmaet har en historie helt tilbake til 1908. Det har i dag 34 advokater på lønningslisten, inkludert de 13 partnerne. 7 av advokatene holder til på Bryne-kontoret. Profilert sak, firmaet representerte IKEA i rettssaken om butikkens parkeringsplasser som må ofre for den nye sykkelstamveien på Forus. IKEA tapte i Jæren tingrett i september, men saken er anket og den skal snart opp for Gulating lagmannsrett. En annen profilert sak er den mye omtalte og omstridte turstien på Gausel. Det var Haver-advokat Endre Skjørestad som representerte de 7 grunneierne som til slutt inngikk et forlik med Stavanger kommune om turstien. Det skjedde i oktober i fjor. Advokat Endre Skjørestad er en av partnerne i Haver. Her i samtale med grunneier Odd M. Skjæveland, som måtte flytte fra småbruket sitt i Granlia ved Vagleskogen for å gi plass til den nye fylkesveien. Til daglig skjer det meste av arbeidsinnsatsen til Haver-advokatene på kontorer, ikke i rettssalen, eller på hjemmekontorene, som også vi har brukt svært mye det siste året, sier Toralf Haver. For nøyaktig et år siden var vi som alle andre bekymret for driften. Men det viste seg at det var stort behov for juridisk bistand også under pandemien. Regnskapstallene viser at inntektene til Haver økte med 6% i 2020 til 67 millioner kroner. Resultat før skatt er på 24,1 millioner kroner, og dermed er marginen på 35%. Selskapet hadde over 14 millioner kroner på konto ved årsskiftet, og det finnes ingen langsiktig gjeld. Egenkapitalen økte med nesten 5 millioner kroner i 2020 til 27,8 millioner. Dette er partnerne, altså aksjeeierne, i Haver Advokatfirma AS, Endre Skjørestad. Carl Åsland Gjerstad, Finn Eide, ble partner i august 2020. Magnus Jonsbråten, Toralf Haver, Ellen Cecilie Måstad, Sindre Oftedal, Sven Anders Stigen Drangsholt, Kjersti Lunde, Elisabeth Nygård, Bjarne Bekkeheien, Johan Helgø, Krister Bjørnevik, fra 2024. Veksten akselererer for Haver Advokatfirmaets omsetning økte med over 12% i 2023. Jeg synes det er veldig lite som tør å stille kritiske spørsmål til advokater. Og det som burde komme frem på denne advokatsiden, og det de skryter hvor flinke de er, det er det at kona til advokat Haver, eller Toralf Haver, er fylkesplansjef og tildelte advokat Haver kontoret og konsulentfirma 4 millioner kroner i 2020 for å håndtere massedeponi, eller overskuddsmasse for entreprenørene. Altså 4 millioner kroner fikk advokat Haver av fylket. Der så kona til advokat Haver Toralf sitter. Og de delte dette da med et konsulentfirma til Nordkonsult som driver med triks og mix, sånn som vi kunne se i Den sorte svane-filmene fra Danmark. Det er akkurat likt, men det er ingen tør å stille sånne spørsmål
til advokater, for de er redde å bli saksøkte, har jeg nå fått oppfatning av. Så derfor må noen tåre stille sånne spørsmål. Hva er det det går i? Og vi kan også lese om, eller høre jo om at han ene advokaten der som er gifte med hun tidligere slangeordfører, Kristine Sake Helge. Hun er i dag investeringsdirektør i dette firmaet. Det også bør dere stande frem. Sånne opplysninger kan være viktige for mange, for det er nettverk de har. De har nettverk inn i politikken, de har nettverk inn i fylket, så statsforvalteren. Det er en kjempefordel. Det er en kjempefordel. Og derfor, når de har de fordelene der, så må det være fordel som er allmenn kjent for alle. Altså hvis folk så har som motkandidater og ikke vet om dette, at de har så mye nettverk inn i systemet, både inn i det politiske, inn i dette Havar-kontoret, og står skrøyde hvor flinke de er, hvor mye de tjener. De må jo fortelle deg hva fordelen de har i forhold til andre advokater. For, og ikke holde sånn en informasjon skjult. Det skulle være offentlig. Og det burde være medias jobb å belyse slike vesentlige opplysninger, sånn som jeg ser det. For det med nettverk innad, det er uhyre viktig. Det er uhyre viktig i dag. Og derfor jeg kan si at advokatbransjen, de lager sin egen næring, de lager utydige, eller kontrakter som kan tolkes på ulike måter. For det er nå en gang sånn at når du går til en advokat og betaler mange tusen i timen, eller for et kontrakt, så tror du dette er lagt proft. Men det de har gjort, de har lagt det til sånn at de kan dvele med det senere, at de lager åpninger for det og dette her. De rundlurer deg. Det er for sånn jeg oppfatter det. Den avtalen som ble lagt i 1999 av Thor Havet, han som var grunnlageren, eller kom inn i da i 76. Jeg vet ikke om jeg bommet litt der, om han bare startet, for han står her fra 1908. Så jeg vet ikke hva Thor Havet, om han da er tre eller fjerde generasjon, det vet ikke jeg. Men likesinnet har i hvert fall en tendens til å tiltrekke seg likesinnet. Og det er tydelig det at Thoralf Havar har engasjert seg for Olav Stangeland, som er en kjeltring, sånn som jeg opplevde. Så er nok Thoralf Havar samme ulla. Og det er han som har denne kona, som er fylkesplansjef. Jeg stiller kritiske spørsmål med sånne ting. Og det burde være media sin jobb. Og her har vi den enorme augen i denne advokatnæringen. Det er noe som ikke stemmer her. Og nå når vi ser denne her advokatlånesvindelen på toppen, som har pågått nå i 20 år, og ingen kritiserer, for vi får ikke noen kritisere en advokat. Det lukter faen så lang vei dette her, Anna. Og de med i advokatetiske regler og dette her greiene, det for meg, men nå har jeg et kritisk syn på det, når jeg har sjekket dette her nå i 10 år og fulgt med hvordan disse advokaterne opererer, og hvordan de forfordeler, og det er jo store forskjeller, jeg skal ikke greie alle den samme kammen, men jeg har god erfaring med advokat Thoralf Havar og han der, han andre løgnesen der, han Sindre Oftedal. Jeg gir ikke to ører for noen av dem. Og de andre skal jeg ikke uttale meg om, men likesinnet har jo tendens til å tiltrekke seg likesinnet. Det er jo et kjent begrep. Så det skal ikke forundre meg noe om at det er mye grums i dette Havar-kontoret, med de vekster så voldig, og har disse fordelene. Så de har opparbeidet seg over lange år, og infiltrering vår i banker, og alt det der greiene. At de har en del kompetanse på dette, og bruker det for alt det er verdt. For de flyter litt på det forrige generasjon gjorde, og troverdighet. Du bygger det opp, men det går fort å rive det ned. Men når du er advokat, og du kontrollerer media, eller kontrollerer litt, det er feil å si det, men du, hvis det er noe du, hvis media skriver noe om en advokat de ikke liker, ja, så blir de bare saksøkt, Og på tusenvis dette her koster, så må da redaksjonen også bruke advokater og påføre seg kostnader. Så jeg forstår godt det at media er livredde å skrive om denne her bamseklubben i advokatbransjen. For dette er ikke bare Rogaland, dette er hele landet.
Det hele landet, de har noen uskrevne regler, antar jeg, så de skal ikke angripe en annen, og de ditt og datt, for det hører ikke hjemme en plass at advokaterne med en blyant skal kunne fakturere flere tusen i timen. Det er noe rivruskende galler. Det er et kartellopplegg. Så og antagelig er det politikerne som har lagt til det, sett på premissene og lobbyvirksomhet, at sånn skal det være. Altså dette med advokat eller juridisk hjelp, der må de lage det til sånn at de får splittet opp dette her advokatkartellet seg. At det er at en vanlig mann, jeg er jo da min egen prosessfullmektig, for jeg kan saken best, og jeg skal ikke ha adgang til disse her portalene og rettene. Det er jo eksklusivt for advokaterne det. Så bare advokat som har tilgang til det, hvis du da er den saken. Men jeg som selvprosedent har ikke det. Og når du da ser alt det dritten med som skjer i advokater og dommere, og jeg selv avslørte jo hull i pokalen til lagretten. Og da kommer dommeren, eller de da unnskylder seg med det, at det er systemsvikt. Faen, vi kommer bedre unnskyldninger i 2024, eller skulle jeg på systemsvikt, men blir tok med buksene nære. Det er rett og slett svindel, det de holder på med. Og på toppen av alt så skriver de det at, ja, jeg måtte, hvis jeg skulle vite noe mer, så måtte jeg ta kontakt med min advokat. Ja, det er ikke sånn at min advokat skal svare for dette. Jeg forstår det ikke. Jeg trodde det var retten jeg sa ikke portalen, og ikke advokaten. Og hvorfor ikke vi skal få lov til å ha innsyn i alle dokumentene som går med seg selv. Det er jo et uland vi holder på med. Det er ikke rettssikkerhet. Så dette her med å bruke advokater i rette og dette her, det er så forkastelig. For de har lagt en næring litt etter litt de selv profiterer på og tjener millioner på. Og de da bryter advokatetiske regler og dette her, så profiterer de enda mer på det. Og så får de da et sugerør inn i staten. Men da er det derfor dette, hun her, fru Haver, var nervøs med 2020. Det er ikke man som tjener nok, derfor så vi bevilget de 4 millioner til dette her med massedeponi. Med overskuddsmasse. Og jeg har lest den rapporten. Og det er jo helt latterlig det andre. Det har ikke kommet noen ting ut av det. Eneste det de prøvde på det var å få høyere betalingsvilje. Det skulle bli dyrere og bli kvitt overskuddsmasse. Det går ut over både private og det offentlige. For da skulle de forfordele velde opp i Kjøttløst og Nordstavnen på Øyneberg. Liksom. Det måtte vært vanskeligere for bransjen og kommunene å drive med jordforbedring. Det er det jeg holder på med, for det er en vinn-vinn-situasjon. Da kan bonden tjene på det, og næringen kan tjene på det, og det kan bli en vinn-vinn-situasjon. Men det passer ikke fylkesmannen, eller Haver-kontoret, for det måtte være høyere betalingsvilje. Så vi ser jo hvem sine interesser advokaterne jobber for. Det er ikke for befolkningen, det er for makteliten. Grafsa til seg enda mer. Det er det advokat Haver holder på med. Jeg kan bare tenke meg gru hvor mye de charger nå alle disse her som har vært svindlet i den andre advokatsaken. Og bare lånesvindelen. Han kommer til sko seg Toralfen på det der noe så grevligt. For det er en bamseklubb. De klår en annen på ryggen. Og du hører aldri en advokat snakke stygt om en annen advokat. Det er derfor enda du er god til det. Og dette her med jeg skal ikke nevne han der. Jeg blir bare forbannet når jeg kjenner meg. Han er Karlsson. Det er jo ikke kjeltringadvokat. Han har vært involvert i min sag i 4 år. Eier ikke advokat etiske regler. Og bryter og kommer med løgne og dette her greiene. Og når du tok folk på så alvorlige brudd på advokat etiske regler, så kan du ikke ha tillit til dem. For du vet ikke hvem er det nå de forfordeler, hvem er det nå de offrer, hvem er det nå de jobber for. Hvem er det den som betaler de meste? For det virker for meg så det er bare penger. Alt er pengemotivert. Disse advokaterne. Så det er ikke jo moral, etikk, rett og gale.
Det er ikke det det handler om. Det handler om penger, penger. Hvordan kan vi få oss enda mer penger? Hvordan kan vi få enda mer makt? Det er det det handler om. Det er pillråte. Det er min oppfatning. Og jeg håper det er flere som tårer, og for det er mange som morer i dette her, men ingen som tårer. Så dette her er noe vi må få opp i dag, og dette er noe som må bli, kunne snakkes om. Og så må vi få slutt på det der frykten at folk skal risikere å bli saksøkte, for det er de stille kritiske spørsmål til noen advokater. Det er litt av gamen det, når du skal stå frem i media, skrøyde og flinke du er, så må noen også gå ned og se hvordan faen er dere driver. Hva er fordelen dere har? Hva sier at dere er så mye dyktigere enn andre? Det kan være mange ting som er avgjørende her. Men det er de viktige tingene jeg har avslørt, så er det sikkert en mengde til, for jeg får en del tilbakemeldinger om denne havertaktikken og hersketeknikken de bruker. Og det er viktig å utveksle dette her. For hvis vi ikke klarer å utveksle og snakke om dette her, Anna, så kan jeg ikke få bukt med denne ukulturen. Og nå er det... Nå må vi håpe i alle fall det at det kommer et opprensk i advokatbransjen i Rogaland etter denne enorme låneskandalen som er pågått i 20 år. Ingen av advokatkollegaene har gjort noe. Hvor er hvitvaskningsloven? Hvor er advokatetiske regler? Hvem har gjort noe? Jeg har aldri bare vært med på dette her. Og nå ser vi jo dette her en statsautorisert revisor, noe som skal være så helligt. Akkurat så advokat skal være så hellige stilling. Når de begynte å ryke litt ihop, da bare fratrer de, og så lager de enda mer problemer i denne saken. De har lagt alle kortene på bordet og fått hjelp disse som ble lurte. Spesielt de som kom inn i slutten. For det, den advokatsvindelskandalen der, den er tosidig. En ting er det at de har vært idioter og lånt penger med 14-15% renta, det skal jeg ikke forsvare. Men med de garantiene de har snakket om, så han er advokaten, med garantier, altså de har brukt, ja, de har forsikringer som dekker dette her, Anne. Er advokater, det er Bull Årstad, var det noen som han eget på slutten, og et eget kontor han hadde. Men det var sikkerhet, og det var ditt, og det var datt. Og mannen våre, både jobbet i SR-bank, og satt i kontrollkomiteen til Sandnes Sparebank, og lærte hvordan dette her svindelen kunne gjøres. Tek ut pengene innen halvtime etter de førte over. Jeg vet, jeg har fått litt informasjon om dette også, men jeg har ikke kvalitetssikret det. Så med revisorer, og med regnskapsførere, og skattevesen, når de er kjøpt på biler og eiendommer, hvordan i helvede går det an, spør jeg. Og han er Osdalen der, han er jo en doktor selv, sier advokat. Du vet jo hva faren kan tjene som advokat. Her er kjøpt på biler, delt ut og greier. Ja, det er jo ikke så vanskelig å forstå det, hva en advokat kan tjene, og hva han kan kjøpe og hersle og kjøpe av ditt og der. Her må det jo være mange varselklokker som burde være fangt opp dette her i advokatbransjen selv. Så her er det mye dritt. Men jeg tviler på om at vi får vete alt noen gang, for det er så mye dritt, det tår ikke dagens lys. Så det burde absolutt være folk inne som har ingenting med advokatbransjen å gjøre. At advokatbransjen her skal sitte og profitere og etterforske seg selv, det hører en viss plass hjemme, etter min oppfatning. For her er det for mye kameraderi, og det er mye som ikke vil tåre dagens lys, og det vil du aldri få opp så lenge det er advokater, og som sitter og skal etterforske litt, ja. For det er en avveining. Hvis det kommer ut, ja, så kan det få deg konsekvensene, og så bla bla bla. Så hele dette her greia, det hele der andre greia vi ser nå med den etterforsk, det tror jeg er et rent teaterspill. De må komme frem med noe som skal virke troverdig og lure folk og kan profitere enda mer. Disse her advokaterne som skal ha 6000 i timen, og vet ikke hva Havard teker. Jeg vet at advokaterne som teker 6000 i timen for å drive på. For de mener de har spesialkompetanse og rundlurer folk. For det som kommer til å skje, det er denne her advokat Flemming Karlsen. Han nå selger han maleri og biler
og det som er penger som kan få inn i boet, sånn at kan fotle lommene sine og sine allierte. Og så blir det igjen det noen knappere glansbilder, så er det da, skal de da slåss til denne forsikringen, så er det advokatmat der også, og så, ja. Hva dette her ender opp med, det vet ikke jeg, men det trenger ikke gå så godt, og det kan gå godt. Det er ikke hvor mye media, hvor mye som kan komme opp av dette grumset som stander på. For det er helt klart at i den enorme svikten som har vært her i 20 år, sånn som det har stått ut, så er det mange ansvarlige. Det er mange ansvarlige som må ta sitt ansvar at dette har pågått så lenge. Og det burde svi for deg, for det er de er faktisk sant, ikke kompetente til å ha den jobben. De er ikke kompetente til å ha den jobben, i og med at denne låneskandalen har pågått i så mange år. Og det er klart det at det er jo det som er resultatet av at folk har ikke tenkt i den bransjen at det var svindel og bedrag her. Banken har vært med på det, og banken har ikke stilt noen spørsmål eller noen ting. Så jeg klarer å forstå, for de folk som har vært rundlurt inn i dette. Det er en ting i denne Ausdal, men så har jeg tenkt på hele det sikkerhetsnettet vi har likevel, som skal fange opp og skatte, myndighet, alt. Alt har sviktet. Så her må det ryddes opp, og jeg gav den oppfatning, her må det helt uavhengig folk inn og sjekke dette her. Så ikke hverken advokat connection eller politisk connection eller connection med banken. Det må være helt uavhengig av etterforskere. For hvis ikke så ville vi aldri komme til bunns i denne saken. Det var det jeg ville si i dag.